Å ikke kunne bruke kroppen sin slik man selv ønsker, en stor belastning for veldig mange mennesker. Det kan dreie seg om smerter, minsket bevegelighet, tap av styrke eller reduksjon av andre funksjoner. Plagene kan gjøre det vanskelig å utføre helt dagligdags oppgaver, som for eksempel å gå, jogge, løfte noe eller bøye seg frem. Noen får til og med vondt av å sitte eller reise seg. I andre tilfeller kan det handle om idrettsskader eller andre akutte plager i muskler, ledd og bindevev. Mange har problemer med rygg eller nakke. Og det her naprapaten kommer inn i bildet. Naprapati en yrkesgruppe som effektivt kombinerer behandlingsteknikker for mykdeler, ledd og skjelett med mål om å minske smerte og gjenskape funksjon. En naprapat fokuserer på å finne grunnårsaken til pasientens plager, for deretter å behandle, rehabilitere og forebygge. Hos naprapaten får pasienten først hjelp med smerten, og deretter hjelp med for eksempel bevegelighet og styrke. I de fleste tilfeller inngår også et eget treningsprogram og råd om ergonomi. Målet? En funksjonell, sterk og bevegelig kropp som fungerer i hverdagen. Finn din nærmeste naprapat.